Derfor er det en glede for meg å få lov til å dele ut årets prisen for årets Lean-virksomhet. Nå skal jeg lese fagjuryens begrunnelse, hvor det står følgende. Fagjuryen er imponert over nivået hos alle tre finalistene. Alcoa Mosjøen, Fibo Trespo og Gilje 3. De har alle vist forbedringsarbeid med god strategisk forankring, gode resultater, involvering av ansatte og tillitsvalgte, og fokus på flyt og kundeverdi. Blant finalistene er det likevel en virksomhet som skiller seg ut som en klar vinner, og da spesielt med tanke på hvordan de arbeider med HMS og involvering av tillitsvalgte. Vinneren har også oppnådd betydelige resultater og har klart å bygge en kultur for forbedring som sitter i veggene. Da har jeg fått, dette er nesten sånn Oscar-utdelingene, så har jeg fått en konvolutt som jeg skal åpne, hvor navnene på årets Lean-vinner står. Og årets norske Lean-virksomhet 2013 er Alcoa Mosjøen. Lyst til å si takk? Ja, jeg svært stolt. Svært takknemlig for å få prisen på vegne av Alcoa Mosjøen i dag. Dette er rosin i pølsa for oss. Så en stor, stor takk til juryen. Som jeg sa i går, vi har vært med på en reise. Vi startet å jobbe med vårt businesssystem, Lean, i 98. Vi har jobbet oss gjennom en rekke milepæler. Og syretesten vår, når kom den? Høsten 2008. Markedet var i fritt fall, og det tørket bort. 2009, ekstremt krevende. Var på vei opp igjen i 2010, så jagger vi, så går vi ned på nytt. Og hva er det vi ser da? Gjengen i Mosjøen, vi står rimelig støtt i en ekstrem krevende markedssituasjon. Ekstrem krevende. Og som jeg bruker å si, eget hus, å være skipper på skuta hvis du har et godt mannskap, da føler du deg trygg. Det vi ser land i det fjerne. Vi er i full storm, og vi har en tett skjærgard foran oss. Min oppgave som skipper, tenk kart og terreng for mannskapet. Og felles så gjør vi et løft. Og det er den jobben som er gjort i Mosjøen. Vi står i storm, men vi står støtt. Jeg føler meg trygg. Havna ligger der, og dit skal vi. Vi har over flere år sittet kanon tøffe mål for oss selv. Vi har en strategi som er forankret i businesssystemet vårt. Og vi gjennomfører. Vi gjennomfører som team. Vi leverer på sikkerhet som vi alltid skal på. Du kan tjene så mye penger du vil. Skader folk? Uinteressant. Vi leverer på miljø. Sykefravær. Når de andre reduserer kapasitet, hva gjør gjengen i Mosjøen? De har pinnet produksjonsrekord. Helt fantastisk. Vi har en OK kostposisjon som skal forbedres. Og ikke minst, vi har et spekter av kunder som tror på oss. Som krever vår skreddersøm på hvert enkelt produkt. Det er teamwork med kunden, salgsapparat, teknologistøtte og gjengen i Mosjøen. Som igjen gjør at vi står der vi står. Ja, vi har en god posisjon i Mosjøen. Lean har vært en suksess. Vi har truffet på strategien. Vi har et bra utgangspunkt. Men vi skal slettes ikke sette oss bak i bussen nå. Vi skal fram.
Vi vasser i potensial i Mosjøen, og vi skal fortsette forbedringen. Jeg viste dere et bilde i går, siste sliden. Ja, vi skal ha lys på kaja, og det føler jeg meg helt trygg på. Vi skal være en ledestjerne, ikke i Vefsn, ikke i Norge, men på verdenskartet. Vi skal ha en vinnerkultur. Og gjengen i Mosjøen, jeg er stolt av dem. Gjengen er bygd for motvind, humpet vei og oppover bakken. Og de elsker konkurranse. Derfor er vi der vi er. Men vi er så vidt startet jobben. Så igjen, en stor takk til juryen. Jeg er stolt på vegne av Mosjøen. Hjertelig takk.